Vi må jo bade veldig mange som vet vi rockere og artiller, det Aleksandersen og greier, så det skulle være mange. Så tusen takk for at du tar tid, og så får du kose på bærket og bord, og så får du snakkes vi senere. Ja, så får du en blomster til oss. Oh,
I'm not afraid.